Jesus og den hellige ånd og Gud sier skyld på ham. Hvis du synes du litt til ham. Men han vet hva han har gjort. Han vet hvem du er. Og han har faktisk tenkt å bruke deg. Enten du liker det eller ikke, så er det det han har gitt deg, det du er. Og det gjelder at vi tar det i bruk. Noen har, de har forskjellige talenter. De var egentlig hans, men han ga det til oss. Og vi skal bruke det. Så kan du si, kan jeg bruke det? Kan jeg bruke det? Ja, han har gitt deg det. Det er som en sjef som gir noe til sine tjenere. Han sier, her er min firmabil. Jeg opplevde en gang en voksen mann som var ganske høy stilling. Jeg var 19 år, og han sa, her er bilen min, bruk han. Jeg tenkte, kjære Gud, tør du det? Det er jo en Mercedes. Jeg kjørte en gammel Cortina som hadde gitt 4000 før, som hadde stått under skyen en hel vinter. Bruk den, sa han. Jeg kjørte, jeg brukte den. Jeg fikk en fin tur. Vi var strål. Men bruk det, han som har gitt deg det. Du er designet. Takk, Jesus. Du er her. Takk for det du allerede har gjort. Ber Herren at du hjelper meg og hjelper oss til å fokusere på deg. Og ikke se på omstendighetene rundt. Se opp. Se etter. Og ta imot det du gjør i oss. Vær ned og solfrid, Jesus. Nå stiller seg opp. Bruk om enda mer som en kanal med deg, Jesus. Og gjør om enda djelvare med deg. Og du på seg enda frekker. Det er jo frekk for deg, Jesus, og gjør det ingenting. Halleluja. Amen. Halleluja.
Yes. Jesus. Brenn, brenn, brenn. Og sett inn i din flamme, din vind til, så du får skikkelig tak. Vi står under en åpen himmel. Åpen himmel. Under ett foster. Det är på tid att bli våt. Det är på tid att vara som en svamp och bara låta sig fylla. Länge har du följt dig så törr, men nu är det på tid att dyna. Halleluja. Du sitter og tenker, hva er hensikten med det her? Jo, hensikten er at du skal utruste, du skal gå ut. Hensikten er ikke at du bare skal ha en herlig opplevelse, men du skal utrustes. For du skal gå ut på mandag, og på tirsdag, og på onsdag, og på torsdag. Du trenger dette her. Du trenger at Gud fyller kara dine, så du har noe å gi. Halleluja. Skjønne seg, kjære bæto. Jesus, jeg er hjemme med deg. Nettopp du som sier at du ikke trenger dette her, det du som trenger det. Shabbat. Mer enn noen annen. Kjenn deg. I deg du kan se. Abba, hva er stikker jeg vil ha med deg? Og du er skapt til å være i hans nærvær. Er det du er skapt til? Jeg vil at dere skal vite det, sier Herre. At det som jeg har talt om fra tidligere tider av, at jeg vil utøse min ånd over alt kjøtt. Det har allerede gått i oppfyllelse. Jeg vil at dere skal vite det, mine barn. At det er den Gud jeg har sagt meg å være. At det er den allmektige Gud. Som var og som er og som kommer. Jeg vil at dere skal vite det, mine barn. At jeg har ikke forlangt noe annet av dere enn å gå så sterk som dere er. For det er gjennom min kraft. Det er min kraft. I min kraft. I min kraft. At dere skal gå ut. Ikke i egen kraft. Ikke i egen produksjon. Ikke produsere noen ting av dere selv, sier Herre. Men i min kraft. Men i min kraft, sier Herre. Jeg vil at dere skal vite det, mine barn. At det er i meg dere lever og rører dere og er trengt. Det er i meg dere lever og rører dere og er trengt. For det er som skapt dere i mitt bilde. Gå så sterk som dere er. Og jeg vil fylle dere igjen og igjen og igjen. Men vær villig til å ta imot av min arm.
För han vill blåsa över dere. Han vill blåsa över dere. Igen och igen och igen. Och han vill komma som en stillvisken. Och han vill komma som en stormvagn. Igen och igen och igen. Men hör. Jag gör alltid något nytt. Jag gör alltid något nytt. Men jag är den samme ifrån fordums tid av. För jag är den Gud som är ifrån evighet av och till evighet. Och jag är igår och idag den samme. Jag är ifrån evighet av och till evighet. Och när jag säger att jag gör något nytt ibland dere, så är det det jag alltid har gjort. Men det är nytt för dere. Men jag är den som alltid gör något nytt. För jag är den evige utanför rum och tid. Så hör. Lytt. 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 Ta tid till att lytta till hans hjärta. Ta tid till att söka mitt åsyn. Och att vara nära. Jag bara längtar efter att mina barn ska söka mitt åsyn. Jag bara längtar efter att få fylla det upp igen och igen och igen. Och jag bara längtar efter bara att vara sammans med dig. Bara att vara sammans med dig. Utan att göra någonting mer än att vara sammans med dig. Men jag vill också bruka dig ut i en världen som inte vet hur de ska gå hem. Som inte vet hur de finner hjälp. Så hör. Det ordet är talt. Och jag vill utöse min ånd över allt kött. Det har allerede gått i uppfyllelse. Så ta emot mitt ord. Så ta emot min ord. Så ta emot min kraft. Så ta emot min och er, säger jag. Jag vill bruka dere. Gå så stark som du är. Amen. Som skriver detta här är en vin, en vin, en vin, och korsen är vinner både när det känns vin, en ild som är kikonsol. Men jag tror vi är nöjda på att synge rätt här. Predikanten sätter ihop, så har jag glömt korrekt. Hva var det de sa om disiplene på pinsefestens dag? De sa, de er fulle. Oi, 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 kjære Gud. Ja. Hår overalt da, ja. Jesus, takk for at vi får lov bare bade i ditt nærvær. Takk Jesus at vi får lov til å være, oi sånn, at vi får lov å være hele. Takk at vi får lov til å slippe å ta oss sammen og bare, at vi får lov å bare være litt sprø. Mm. Takk Jesus at vi får lov til å bare nyte nærværet ditt, og jeg bare takker deg for at du har forløst her i formiddag allerede, at du har forløst det profetiske. Jeg takker deg for en helt spesiell profetisk salvelse over ditt folk. Ikke som profeter og alt det der greiene der jeg er sånn masete, men bare en profetisk salvelse, en ånd der din ånd taler igjennom oss.
til oppmuntring, til formaning og til trøst. Ah, takk, Jesus. Halleluja. Takk at du møter oss. Takk, Jesus. Ah. Halleluja. Har du det bra? Det har jeg. Oi, så. Jeg har det veldig bra. Altså, veldig bra. Da vil vi se. Takk, Jesus. Ja, det der legger du ikke ut på Facebook, altså. Nei. Takk, Jesus. Ja, det er det samme jeg tenkte på det. Altså, sånn, hvis du føler deg veldig inspirert å ta bilder og sånt nå, så er det, det er, jeg håper, rett og slett ikke lov. Altså, sånn, altså, det er jo greit å ta bilder av meg, for jeg har jo nesa mi overalt, men ikke når jeg ligger på gulvet. Da tar du ikke bilder av meg, for de blir konfiskert med en gang. Fordi, og av folk sånn generelt, altså, om du tar bilder av han eller en fot, det skal vi tåle, men ikke... Ikke noe som legges ut i offentlighet, fordi at disse møtene som vi har her, de er private, de er hellige. Og når Gud møter mennesker så mektig og kraftig, så skal de få lov til å slippe å ha det smørt utover et eller annet sånt medium av et eller annet slag. Det er noe som for eksempel på, tenker, ja, men jeg skal bare ha det på telefonen min, er du klar over hvor lett den kan hackes? Så, ja da. Jeg står litt rart, men det er bare fordi at jeg prøver å få beina mine til å... Ja, det er ballangensalvelsen. Halleluja! Den skal du ha med deg hjem. Oho, yes! Det, jeg prøver å bare presse kne... Jeg vil presse kne sammen. Det er den måten jeg prøver på. Og da blir det litt sånn, men det går seg til. Halleluja. Vet du hva? At det var en annen ting som jeg på en måte lærte noe om borti huttigheta. Og det var at det å leke med ild er ikke bra for fulle folk. Er jo ikke det. Altså, Jesus er rimelig sprø. Først så fyller han oss, så vi blir helt tommelomske. Og så gir han oss ild i tillegg. Det er jo ikke riktig, vet du, det hele tatt. Det er unger og fulle folk, du skal høre sannheten. Er ikke det de sier? Kjære Gud. Ja. Oi, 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 kjære Jesus. Oi, ja, så får vi være litt merkelig da. Ja, pizza. Det er ingen som bryr seg likevel. Jo, det er sikkert de som bryr seg, men det bruker jeg meg nå. Jeg har ikke en tanke i huet for. Å, kjære Jesus. Ja, i mesteren sånn, ja. Oi, oi, oi. Jeg opplevde noe litt sånn merkelig, fordi at jeg er veldig, altså du tror ikke kanskje, men altså jeg har ikke lov å juge. Jeg er veldig sånn sta og egen, jeg skal ha ting på min egen måte. Jeg skal ha det med teskje, og litt til. Og jeg har jo, jeg er ikke sånn mot alt, men jeg skal vite at det er liksom, at det er Gud da. Jeg skal vite det sånn på skriftens greia, at det liksom, dette er bibelsk, og jeg skal ha minst 3 bibelvers på det. Det skal ikke være noe sånn, greier som bare er dratt ut i viota. Og jeg har jo stusset på dette greiene her, sånn at liksom, vi holder på dette viset. Jeg har stusset litt på det, selv om det er jeg som står her og fyrer. Altså, men altså, Bibelen er jo veldig klar og tydelig på at dette her er normalt. Det er jo bare det å ha sånne tørre møter, det er jo normalt. Men det er jo det som er unormalt. Å ha sånne foredrag og sånne seminarer og sånt, titrøyte. Det er unormalt iblant Guds folk. Guds folk skal feire. Vi skal feire seier. Vi skal feire hans allmakt. Vi skal feire at vi er frelst.
Det er det største av det største av det største av det største. Det er at navnet vårt er skrevet i livets bok. Og det har vi grunn til å feire. Og ikke bare er det skrevet i livets bok, men det blir stående. Helt inn i evigheten blir det stående. Ja, nå må jeg komme på. Jeg fikk beskjed fra på et eller annet øre her. Plutselig våkner jeg, vet du. At en liten sånn parentes midt inni her, sånn. Det blir en pause et eller annet sted her. Nei, et eller annet sted. Det blir en pause. Og den pausen, den blir kort. Veldig kort. Og den foregår her oppe. Så det er ikke noe vits å fly ned i kjelleren, for da kommer du aldri opp igjen. Kjære Jesus. Er det noe med det å komme i kjelleren, vet du? Det er en farlig salvelse der nede også. Det er bare advarer deg. Det er en grunn til, altså, det er en grunn til at Gud designet fra begynnelsen at det er en stolpe midt i. Det er for at du skal holde deg fast. Vi har sett det. Jeg er veldig glad den stolpen finnes. Det er når jeg er gode venner. Hvor var jeg? Jo, og så var jeg... Ja. Kjære Jesus, må du skjerpe deg, jente. Altså. Hæ? Ja. Likte dere fløyta? Det gjorde jeg jo. Kjære Gud, altså. For gaver som Gud har gitt til menigheten. Jeg bare alldeles nylig, takk skal du ha. Du skal ikke se lite på det du har, fordi at det er noe med dette med at vi driver og helt til, ja, nei, ikke meg, men Gud, ikke meg, men Gud. Det er falsk ydmykhet, og det er bare å hive det under føttene med en eneste gang. Jo, det er din gave, og Gud har gitt den til deg. Bruk den til hans ære, og vær stolt av ham. Amen. Amen. Kjære Jesus, skal vi se. Briller. Jeg må bare sjekke om de var åpne. Kjære Jesus. Jeremia. Oh. Halleluja. Halleluja. Takk, Jesus. Hvor er bibler og hvor er... I går så var jeg en haug med briller her som ingen visste hvem eide. Ja. Forresten, har dere sovet godt i natt? Har alle sovet like godt i natt? Ja. Ingen som har hatt noe besøk i natt? Har dere hatt Jesus besøk i natt? Det er helt naturlig. Skal vi se. Ja, jeg ble vekt 4:30. Og da var det ikke meg. Var det han jeg lever med? Han jeg er gift med? Ja, det får spørre han etterpå. Sånn er det å være gift med sånne fire-folk. Kjære Jesus. Hvor er jeg? Her. Skal vi se. Ja, ja, nei, Jeremia, ja. Ja. Kjære Gud. Vers 4, kapittel 1. Hvor skal han, hvor skal han, hvor skal han, hvor skal han? Kjære Jesus. Sant? Herrens ord kom til meg. Og det lød så. Før jeg dannet deg i mors liv, kjente jeg deg. Og før du kom ut av mors kjød, helliget jeg deg. Og så resten kan du. Det betyr ikke at du er profet. Det betyr at han var profet. Men før jeg dannet deg, formet deg, skapte deg, lagde deg, jeg dannet deg i mors liv. Det står mange steder i Bibelen om hvordan han har vevd oss sammen på underfullt vis. Skaperen av alle ting har gitt deg en sånn nærkontakt at han har valgt å stikke fingrene i det som er deg og danne deg og forme deg
Helt ifra bånda, fra første celle, fra første lille vev, så har han sydd sammen hver eneste del, helt perfekt. I mesterens hånd, i skaperens hånd, er du skapt og dannet som noe unikt. Som noe som spesialdesignet for en tid som denne. Du ikke noe hvem som helst. Og at du plaget med sykdom, angst og depresjoner, det ikke uten grunn. Det fordi du har en fiende som ute etter å stoppe deg, for du spesialdesignet for denne tiden, for å bringe Guds rike ut til en døende verden. Du dannet, du skapt, du formet til å leve i hans kraft. I hans ild, i hans nærvær, i hans intense, brennende kjærlighet. Du ikke skapt til å sitte på sofaen og sappe mellom TV-kanaler. Du blir får jo krampe i tommeren. Det ikke det han lagde tommeren din til. Du ikke skapt til å sitte med sånne bilspill og styre og spille en eller annen slag. Ja, du kan godt gjøre det, men det ikke det du skapt til. Du ikke skapt til å bruke munnen din til å tale ord som ikke hans. For munnen din tilhører ham. Du ikke skapt for å tenke tanker som ikke i tråd med skriften. Du har en fiende som vil stjele, myrde og ødelegge absolutt alt du har. Og han var på antageligvis allerede da du var i mammas mage. For å forsøke å ødelegge det Gud hadde ment. Du skapt i mesterens hender. Når Gud rører ved et menneske, så det sånne krefter i gang. Åpenbaringen. Jeg må bare ta det. Hvor var det sto enn det? Halleluja. Åpenbaringen 1. Jeg må jo ha briller, jeg kan ikke drive og ta dem av hele tiden. Kjære Jesus. Åpenbaringsboken 1. Halleluja. Jeg driver og sier halleluja hele tiden, jeg kan ikke noe for det, for det har ja på slutten. Ja, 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 ja. Takk Jesus. Han som har skapt deg. Ja, vi kan ta fra kapittel 1. Så må jeg bare ha det, altså jeg må bare ha alt sammen, for vi har jo snakket om hvordan Jesus ser ut, og hvordan han er. Så fra vers 13, kapittel 1, åpenbaringen. Midt mellom lysestakene var det en som lignet en menneskesønn. Han var kledd i en fotsid kappe, ombundet med et gullbelte under brystet. Hans hode og hår var hvitt som hvit ull, som snø. Som, det betyr ikke at han en hvithåret gammel gubbe altså. Det som, for det vanskelig å beskrive hvordan han er. Og øynene hans som en ildslue. Føttene hans var lik skinnende kobber, som om de var glødet i en ovn, og røsten hans var som bruse av vannmasser. Og hør her, i mesterens hånd. I sin høyre hånd hadde han 7 stjerner. Og av munnen hans gikk det ut et tveget skarpsverd, og ansiktet hans var som solen når den skinner i sin kraft. I mesterens hånd. 7 stjerner. Hvor stor han? Hvor stor han vi tror på? Hvor mektig han? I hånda jonglerer han 7 stjerner, og det ikke stjerneskudd på nyttårsaften altså. Det planeter. Vår Gud så allmektig at hele himlen den spredt ut mellom tommel og lillefinger. Vår Gud allmektig. Han så stor. Han så kraftig. Han så mektig. Skulle ikke Gud gi oss vår rett? Skulle ikke han være i stand til å forløse sin kraft på vår lille blå tellus? Han bøyde seg ned. Han dro himmelen til side, så bøyde han seg ned. Og så valgte han å danne deg
Så viktig du. Så viktig jeg. Han har dannet og formet oss i mors liv. Vi er planlagt fra evighet av. Kom ikke hit bare med sånn stort smell, vet du. Bang! Og så der var du. Altså, har du hørt? Jeg kan begripe så stor tro folk kan ha, altså, når de greier å tro på noe sånt. Det er skaperen som har skapt oss. Og skaperen er fullt ut i stand til å ommøblere oss også senere i livet. Altså, vi skal ikke slå det opp, men hvis du har lest Bibelen din, så har du lest «Gå ned til pottemakerens hus». Beveg deg ut av komfortzona. Flytt på deg. Gå ut av det som kjent. Og gå dit hvor jeg ber deg om å gå. Møt opp der hvor min herlighet og mitt nærvær der hvor mine hender beveger seg. Så skal han danne et nytt kar. Uten diagnoser. Ikke bare flekke på det gamle og håpe at vi liksom skal kunne klare oss å få liksom så noglunde og få holde ting litt i sjakk. Men han skaper et nytt kar. Med sine hender. Og han skaper det så unikt og så perfekt. At det finnes ingen feil eller lyte på deg heller. Fordi du er skapt i hans bilde. På plakaten som for denne helgen, så har jeg valgt ut et bilde av et snøfnugg. Hvis ikke du har sett det, så henger plakaten rett på utsiden av veggen her ved utgangen. Et bilde av et snøfnugg. Et enkelt snøfnugg. Det er så komplekst og så vakkert og så intrikat. Og det har en harmoni. Det er ingen ubalanse i et snøfnugg. Når Gud skulle bry seg så mye om et snøfnugg, hvor mye mer bryr han seg om deg og meg? Et enkelt snøfnugg som bare kanskje til nesten smelter på vei ned til bakken. Og forskerne sier det finnes ikke et eneste snøfnugg som likt. Hvor stor vår Gud? Det finnes ikke ett eneste. Du kan måke snø i vinter, så kan du tenke på når du tar den av skuffet, kan du tenke herligheten her jo millioner på millioner av ulike snøfnugg. Og enda flere ulike snøfnugg. Ingen ligner på hverandre. For vår Gud er så stor. Barnesangen. Vår Gud er så stor, så sterk og så mektig. Det finns ingenting han ikke kan. Barnetro. Din Gud er så sterk og så mektig. Det finnes ingenting han ikke kan. Det er klart han kan ta deg i sine hender. Og så kan han kanskje gjøre litt sånn. Og så kan han rette ut den. Så kan han ordne med den. Og så kan han lodde litt her. Og så kan han blåse litt der. Og så kan han salve litt der. Så blir du et nytt kar. Men du må inn i mesterens hender. Du må inn i hans nærvær. Du må så nære at han får ta på deg. Så nære at han får berøre deg med sitt nærvær så tett på. Det finnes så mange, nå har jeg ikke greie på det, men det finnes så utrolig mange nervesenter og følelsesenter i fingrene. Jeg leste det en eller annen gang. Det er ganske ekstremt hvor nære og hvor følsomt det er med fingre. Se på folk som leser blindeskrift, hvordan de kan lese. Jeg husker da jeg var barn og lærte meg å flette håret mitt, så jeg hadde ikke noe speile. Jeg kjente med fingrene, det var helt perfekt. Fingrene er som øyne nærmest, altså. Tenk deg Guds hender. Disiplene sa, etter at de hadde blitt forfulgt, etter at de hadde blitt fengslet,
efter att de slapp fri igen, så samlade de sig i bön och så sa de ett fint, de sa något speciellt, de sa, i det du, Gud, sträcker ut dina händer. Ett tecken, under och mirakler. Guds hånd är inte för kort till att frälsa. Guds hånd är inte för kort till att rädda dig. Till att ge dig frihet från det du bär och det du är plagad. Guds hånd är inte för kort. Han är stark nog. För var den som påkallar hans namn ska bli. Och vad är frälst? Det betyder genupprättad till den upprinnelige tillstånd. Så som du var ment att vara designad speciellt. Gud är Gud. Gud är mäktig. Gud är den han säger sig att vara. Han är din skaper. Han är fullt ut i stand till att flytta på det som må flyttas. Men han tränger ditt halleluja. Ditt ja. Form mig och dan mig slik som du vill. Mm. Vi har alla våra måter att tänka på hurdan vi förväntar att mirakler ska ske eller helbredelser ska ske eller sånting. Vi har mycket tankar om hurdan det ska ske, för vi har hört så mycket, vi har läst så mycket. Och vi har kanske en eller annan sån setting att det sån och sån, och mitt tillfälle är omöjligt. Jag har varit framme till förbön så många gånger, det är så mycket som inte nej och ditt och datt, och vi har så mycket spärrar. Skulle något vara omöjligt för Gud? Vi upplevde för en stund sedan, så upplevde vi i Hokksund att ett människa som har varit sjuk i många år med smärtor så du kunde inte ta på huden hennes. Hon blev fört in i Guds närvaro, hon fallt under Guds kraft. Och ingen som bad speciellt för sjukdomen i det hela tatt, men hon var inne under mästarens hand. Hon blev liggande ned och kände en tyngd av Guds kraft som var så enorm. Jag tror det var Guds hand som var på. Rätt och slett, vi var bara där och bara välsigna och ba för och så vidare sån. Och efterhvert så vi fick reda på vad som föregick, så bara fortsatte vi att be och förstärka det som föregick, men vi tullade inte med det Gud gjorde. Guds hand var över. Och en av diagnoserna hennes, det var fibromyalgi, kraftig. Vi var så hovna i benen, de var som tömmerstockar. Vi hade problem med bäcken och ryggen. Idag går det tur. Idag har benen normal stölse. Idag kan du ta på och ge en kläm utan att det gör ont. I mästarens hand. I Guds närvaro. Och där är det han som får ära. Han ska ha all ära. För det är bara han vi tillber. Det är kun han vi tjänar. Vi tillber ingen människor, ingen gaver, ingen lokaler, ingen menighetsnamn, ingen sån, vad heter det, nu kan jag bara på engelska, nu plötsligt härligheten. Alltså kyrkesamfund, tack. Ingen kyrkesamfund. Vi har bara en Gud. Och han älskar oss. Han älskar oss så djupt att han är villig till att sticka sina händer ner i all mänsklig stöv och skrot och möck, ner i baciller och viruser och betänser, och så är han villig till att bara ta och lyfta det av. Då Jesus stödde på korset, så korsfäste han en vär sjukdom, en vär plage, en vär skam, allt samman. Men det är vid Guds ånd att du hämtar det ut. Det är i Jesu namn att du hämtar det ut. Du har det på saldon. Det är ditt, och det är kun i Jesu namn att du kan låsa upp det bankvalvet. Men Jesus, han har öppnat vägen till himlen en gång för alla. Så du trenger inte att krypa.
Du trenger ikke å trygle. Du trenger ikke å skrike og hoie og belge. Du trenger ikke å faste og be og herje og dra deg etter håret for å være god nok. For Jesus er god nok for alle. Og Jesus er han som står foran tronen og sier, disse folka her har jeg kjøpt fri. Vi kommer på blodets grunn. Vi kommer på nådens grunn. Og vi kommer og vi sier at vi skal se Guds løfter i oppfyllelse. Gud er Gud. Før vi tar en liten pause skal jeg fortelle en liten historie som jeg leste, som greit meg. Jeg har jo tidligere, så har jeg jo, så hvis du er på YouTube, så får du heller få noe av det jeg har fortalt om tidligere, av forskjellige ting og tang, for nå får du en ny historie. Jeg leste den da, så det er jo ikke meg som har, jeg har ikke vært noe vitne til den her, men jeg har en troverdig kilde. Det var en som var med og bare var medarbeider på et korstog. Svær konferanse i Afrika. Han var bare medarbeider. Medarbeiderne opplever mye. Evangelisten sto på plattforma og preka, og alt var fantastisk og herlig. Og han her, han sto på siden. Jeg er ikke helt sikker på hva som var oppgaven hans. Det var jo mer sånn koordinator og sånn, tror jeg. Men i hvert fall, så mens han står der sånn, så kommer det en dame bærende på gutten sin. Hun bærer den på en måte under, altså hun holder den sånn, under armene, sånn, med ansiktet vendt mot denne mannen. Hun holder den sånn, og han er 9 år. Og tårene renner nedover kinnene hennes, så hun er helt, og han henger i armene på mammaen sin, denne gutten. Og hun sier at Gud har rørt ved henne, Gud har rørt ved henne. Og han vet, ja, Gud har rørt ved henne, han henger jo der i armene dine, liksom. Hva er dette for noe? Jo, gutten min var i rullestol. Han har vært i rullestolen, han har vært lam fra han var baby. Han har ikke kunnet bevege sine føtter, det har ikke vært bevegelse på noe som helst vis noensinne. Han har aldri sett sin 9 års gamle gutt bevege på sine bein av noe slag. Men mens de satt et eller annet sted, da, når det under både forkynnelsen og lovsangen, så satt gutten i rullestolen, så hadde mammaen sett. Det gjelder å følge med på hva Gud gjør. Så hadde mammaen sett en liten bevegelse i foten til gutten der han satt. Den var så liten at ingen ville lagt merke til det. Og de fleste ville sagt, oi, ja, vi venter til noe mer skjer. Nå så denne lille bevegelsen, bare en liten antydning, brøk det en eller annet sekund. Så tok han gutten sin, løftet han opp av rullestolen og gikk fremover til plattformen. Gutten min! Gutten min! Gud har hørt ved gutten min! Det var bare en pitteliten bevegelse. Ja, men var ikke det litt høy bekjennelse da? Vi skal da ikke bekjenne at vi er helt brede hvis ikke vi er 100%. Skal vi det da? Må ikke det? Tenk om djevelen kommer og stjæler det, må ikke si noe. For det er helt sikkert. For du har fått legeerklæringa, og du har vært frisk i hvert fall i minst 1 år. Kanskje 2 for å se om det holder. Ja. Hun sto der med denne gutten sin og holdt den. Så begynner han, som står på siden der, å be. Han proklamerer, han bare sier, i Jesu navn, stå på dine bein. I Jesu navn, få styrke i beina. Og etter hvert så begynner gutten liksom å få tærne nedpå, sånn noenlunde, sånn cirka. Og etter hvert som han bare proklamerer, han ikke sånn, å kjære Jesus, kan du være så snill å komme og helbrede denne gutten? Slutt å be sånn! Det er ikke en bibelsk bønn! Det er ikke det! Hvordan ba de første disiplene? I Jesu navn, stå opp og gå! Ja, hallo, vi må be bibelske bønner!
Jeg sier deg, stå opp! Bibelske bønner. Så han proklamerer og sier, bare taler ut i Jesu navn, styrker i beina og så videre. Og etter hvert så slipper mammaen, hun slipper gutten, og han står vaklende på sine tynne bein, som ikke har muskler. Han står vaklende, og etter hvert så, i Jesu navn, gå! Gutten begynner å bevege sitt første skritt. Vaklende. Da ville alle løpt til, ja, men vi må støtte den. Nei. Og så et skritt til. Og et skritt til imot han som ba for den. Så han som ba for den begynte å rygge. Jesu navn, han rygga bakover. Etter hvert så måtte han rygge enda fortere, for gutten begynte å bevege seg enda fortere. Etter hvert så begynte han å løpe baklengs, for gutten løp. Og etter hvert så måtte han snu seg. Og så måtte han løpe alt han orka, og gutten jaga han rundt forbi alle folka. Og det var en jubel uten like, fordi folk så denne her gale, lange stevern av en mann som løp alt han orka. Og en 9-åring som løp etter alt han orka. Og de løp rundt, og de løp rundt, og til slutt så fikk han tak i han, og så heiv han opp på plattformen. Og dermed så løp han etter predikanten oppe på plattformen. Musklene kom på plass underveis. En 9-åring som fungerer som en normal 9-åring, fordi noen våga å ta tak i det pitte lille bevegelsen, og noen etterpå der igjen våga å gi en ordre i Jesu navn. Tal til dette fjellet, og det skal reise seg og kaste seg i havet. Tal til problemet. Tal til sykdommen. Bruk autoriteten i Jesu navn. Dette vil ikke den onde at du skal lære. Han vil ikke at du skal vite det. Han vil at du skal fortsette. Men å, kjære Jesus, om du måtte tro at du ville at det kanskje kan... Unnskyld! Hvem er du? Du er skapt av mesteren. Du ligner på mesteren. Du kan tale som mesteren. Du kan gå som mesteren. Du kan stå som mesteren. Du kan bevege deg som mesteren. Og den samme ånd som reiste Kristus opp fra de døde, hallo, bor i oss. Yes! Halleluja, Jesus! Yes! Ha! Er det noe rart man blir litt svingstang? Kjære Gud, det er sånn kraft. Du bærer en sånn kraft. Fordi han elsker deg. Ikke fordi du var så flink til å be eller et eller annet sånt tull. Det er jo ingen av oss som er flinke til å be. Vi er helt elendige hele gjengen. Totalt. Kan ikke overtale Gud til noe som helst. Han har jo allerede gjort det. Kjære Gud, slutt å tenke, ja, men bønna mi, å, vet du, det var jeg som ba, og ikke den. Sånn sprøyt! Du skal be, og så legger han sitt til, for han er så nådig. Han tenker, kjære vene, for noen merkelige ord. Ja, ja, vi får dytte på. Jesu navn! Så kommer helbredelser, så kommer det. Hvordan kan jeg si det? Jo, fordi at Bjørn og jeg, vi har begynt å se en del tegn og under. Vi har begynt å se det. I Norge. Lille Norge. Hvorfor? Fordi vi begynner så smått å skjønne hvem vi er. Og hva vi er bærere av. Og folk blir så fornærmet når vi kommer og sier, det er bare Jesu navn, øret åpner deg. Så, hvem er det du tror du er da? Jo, jeg tror faktisk at jeg er datter av den høyeste Gud. Jeg tror faktisk at skriften sier at jeg er barn. At jeg, arven er gitt. At sykdommen er tatt. Jeg går på de hendene uansett. Men det må du gjøre også. Det er ikke bare jeg som skal gjøre det. Du er predikant, du som bare gjør det liksom. For noe vass. Du skal gjøre det her. Guds folk. Menigheten har fått all myndighet, all mandat, alt sammen. Og skal jeg avslutte med det før du får kaffe, for det trenger du. Haha. Når Jesus døde på korset, så tok han alt. Han gikk ned i dødsriket. Han tok nøklene ifra djevelen. Hele nøkkelknippet. Til døden og dødsriket. Han tok ifra, og hva representerer nøkler? Makt.
Han tog hela nyckelknippet. Han lot inte det vara igen och såna små grejer. Han tog hela. Och när han stod upp igen så stod han framför folket och så säger han: "Mig är gett all makt i himmel och på jord." All makt. Hur mycket är det igen till din sjukdom då? Hur mycket är det igen till din depression, till din motlöshet? Hur mycket makt är det igen? All makt är gitt till Jesus. Och han har sagt: "I mitt namn skall dere." All makt. Tro icke lögnen som ger makt till din sjukdom, till din diagnose, till det folk säger att du är inte något, du kan inte något, du är nyttig inte med något som helst. Ge icke de tinga makt i det hela, för det du ger makt, det har säger. Ge Jesus makt. Ja. Det är en jobb att göra och den är, det tar tid. Men begynn idag. Begynn idag och ta tillbaka det Jesus har vunnit till dig. Det Jesus har gett dig. Stå på det. Bekänn det. Tal det ut. Icke ge makt till lögnen, men ge makt till sannheten. Det står att du ska känna sannheten. Och när du känner sannheten så ska du bli verkligt fri. Amen. Halleluja. Är du klar för kaffe? Halleluja. Och hvis ikke du har sett på plakaten, så ta deg en tur ut och se på den. Specialdesign. Jesu navn. Amen. Vi må stoppe et eller annet, så vi kan like gjerne stoppe her. Amen.